Vålerenga mot Start. Hjemmelaget uten hjemmeseier så langt denne sesongen. Start uten tap på bortebane. Hendelsesfattig første omgang med publikumsfavoritt Erik Mykland sentralt på midtbanen til Start. Interessant duell mot Vålerengas Kristoffer Hestad. Vålerenga med første mulighet. Et sleivete innlegg. Går høyt og bak målet til Kenneth Høie. Start hadde ballen mest i første omgang og skapte også mest. Her er det spilt 40 minutter. Geir Ludvig Fevang gjennom til Christian Bolaños i stolpen. Og Geir Ludvig Fevang kunne sende sørlendingene i ledelsen med sitt andre mål for sesongen. Meget bra gjennomspill til Bolaños. Og en sikker avslutning mellom beina på Troy Perkins. Og Start supportere menigheten kunne juble for ledelse i Oslo. Ser her, det er Myggen som vinner en duell først. Fevang sender igjennom Bolaños. Setter den forbi Perkins, men i stolpen. Og Geir Ludvig Fevang, som han gjorde det i vinter i en treningskamp, setter ballen i mål for Start. Da kunne Knut Tørum, sammen med assistenttrener Frode Fredriksen, slippe jubelen løs. Innkast fra Freddy Dos Santos. Allan Jepsen videre inn. Davda Lee. Mulighet til å utfordre og legge inn. Den hindrer Hunter Freeman. Og dommer Svein Oddvar Moen kunne blåse en relativt kjedelig første omgang med startledelse 1-0 etter passning av denne mannen, Christian Bolaños, og scoring av Geir Ludvig Fevang. Helt annet Vålerenga-lag som kom på banen i den andre omgangen. Ut var Morten Bergot. Inn hadde Bengt Seternes kommet. Han vinner denne duellen med Clarence Goodson, men får frispark mot. Mohammed Fella også inn for Daniel Fredland Holm på slutten av den første omgangen. Mot Mohammed Fella, som la den ut videre til Mohammed Abdelaoue, som fikk lagt inn. Og her er det nære på. Fella vil ha den ballen dømt til mål. Reprisene viser at den sannsynligvis holdt seg på utsiden av streken. Får Abdelaoue også en smell etter en stygg takling fra Hunter Freeman, som kommer litt sent inn i den duellen. Se, Fella slipper til Abdelaoue. Abdelaoue får lagt inn, og Freeman kommer for sent. Ballen går via Borgersen i stolpen i Høie. Og til slutt får keeper Kenneth Høie plukket opp ball. Stor mulighet til Vålerenga, bare etter halvannet minutts spill. Abdelaoue kom seg på beina igjen. Petter Bruer Hansen, Starts midtbanemann, med et langt frispark. Her vinner Muri. Start plukker opp igjen, får lagt den ut til Christian Bolaños. Hadde en flott kamp i dag, costaricaneren. Finter Allan Jepsen, legger inn, og der er Bernt Hulsker helt alene. Og setter inn 2-1 til Start mot tidligere lagkamerater. Gjorde det han aldri klarte for Vålerenga i serien. Da han spilte i klubben i 2005. Skåret ingen mål da, men har ingen problemer med å nikke Start i ledelsen 2-1. Erik Mykland rett i diskusjon med trener Knut Tørum. Og Hulsker, gratulasjoner fra Christer Kleiven. Ser Allan Jepsen altfor stor avstand til Bolaños. Bolaños får lagt inn med venstrefoten. Og Hulsker kan bare sette hodet til et innlegg som nesten er ferdigskåra, når markeringene i Vålerenga-forsvaret er så dårlige som de er. Og da er det jubel på startbenken nok en gang. Men Vålerenga skulle komme tilbake. Langklarering fra Start.
Det Freddy Dos Santos med en nydelig crossball til Mohamed Abdelawe, som gjør som så mange ganger før. Klinker til med venstrebeinet via keeper Kenneth Høie. Og det balanse I regnskapet I det Moa gjør sitt tredje mål for sesongen. Og sitt tredje mål på tre kamper. Og kanskje kunne trener Tor Ole Skullerud og Kas Sokolowski senke skuldrene noe. Glede blant Vålerengas supportere I alle fall. Og Vålerengas spillere. Nydelig ball fra Freddy Dos Santos til Mohamed Abdelawe. Og balanse I regnskapet. Skåret 9 seriemål I fjor. Moa. Ut fra Kenneth Høie I startburet. Bommer Kristoffer Hestad utilgivelig. Christian Bolaños straffer den tidlige startspilleren. Ballen over linja. Det ser hverken assistentdommer eller dommer Svein Oddvar Moen. Og ballen blir dømt til å ikke være inne, selv om reprisen viser at ballen tydelig over streken. Allan Jepsen til Freddy Dos Santos. Treffer hodet til tidligere startspiller Kristoffer Hestad, som skårer sitt første seriemål I VIF-drakt, og som nekter å juble I det han skårer også. Han mot tidligere lagkamerater. Og Martin Andresen kunne øyne et håp om poeng hjemme mot Start. Et Vålerenga-lag som ikke har tapt på tre kamper. Og Freddy Dos Santos med sin andre assist for dagen. Men det var Start som ville mest I sluttminuttene, selv om Vålerenga hadde et visst press. Og også skapte sine muligheter. Det Mohamed Abdelawe som skyter over fra 17 meter. En god jobb både av Bengt Seternes og Mohamed Fella. Så kom Start. Vi på overtid. Christian Bolaños snirkler seg forbi Allan Jepsen. Den klarerer Hestad. Så skyter Borgersen. Og Christian Bolaños, hvem ellers, styrer ballen I mål. Tre minutter på overtid. Og da kunne Start-supportere, spillere og trener Knut Hørum slippe jubelen løs. Start nå med 12 poeng og tredjeplass på tippeligatabellen for nederlagsdømte sørlendinger. Christian Bolaños femte tippeligamål denne sesongen. Se hvordan han rundlurer Allan Jepsen. Kipper den inn. Der klarerer Hestad. Bård Borgersen forstår helt alene. Og sikter inn på hodet til Christian Bolaños, som skårer sitt femte mål for sesongen. Og som sikrer Start tre nye poeng. Og laget har enda til gode å tape på bortebane denne sesongen. Svein Oddvar Moen blåser av kampen like etterpå. Vålerenga kan deppe. Har ikke vunnet på hjemmebane siden oktober I fjor. Start skåret I 10 mål på rad. 10 kamper på rad. Og nye 3 poeng. Og Vålerenga Start 2-3. Matchvinner, hvem ellers? Christian Bolaños.